Ja, hei Sindre. Da vi i garderoben på Jessheim. Hva synes du om kampen i dag? Nei, det var en krig, og vi hadde regnet med fra forhold. Og det er det vi har kjent for, og det ble det. Men jeg følte at vi klarte å ta den krigen bra. Så da fortjener vi et poeng, og det fikk vi jo, så det var godt. Du skåret deg selv. Det er sikkert et mål bak Hovel, ja, helt riktig. Da la vi merke det, et mål bak Hovel, det er veldig bra. Ja. Hvem synes du presterte på laget i dag? Du er jo kapten, så det var kvalifisert. Det var laget i dag. Laginnsatsen var helt klart mest i dag. Jeg følte at alle sto på og ga det de hadde, og da blir det 8 poeng. Det er jo serielederen vi spilte mot. Ja. Og hva synes du om serielederen, sånn sett? Nei, jeg synes det er et møkkelag, rett og slett. Men de får de poengene. De leder jo det. Da er det for sent, men det er ikke noe veldig spillelag. Hva tror du om resten av sesongen nå? Nå er det viktig at vi klarer å holde av den innsatsen her i de neste kampene, der vi møter antatt litt dårligere lag enn det siste her. Men hvis vi ikke har innsatsen i der, så taper vi der også. Men bra levert, Sindre. Nå gleder vi oss til neste helg. Jo, gjør det. Takk.